Hvor er hun? Jeg som pleier å være først oppe. Men ikke i dag, nei. I dag er det arbeid på gang. Åh. Kaffen er klar. Hvem er du? Jeg er hun som tenker at i dag skal det være utekaffe. Jeg anbefaler å ta på deg jakka. Ja. Men nå skal vi kikke litt på det og legge en plan. Åh, så godt. Jeg hadde egentlig tenkt at vi skulle sitte og dingle på badeplattformen, men da var det veldig vått. Så da blir det 2 stoler her. Her er det altså så rotete. Ja, var det fælt. Det er helt grusomt faktisk. Han som var på kjøkkenet i går kveld, han fulgte ikke prinsippet sitt om å rydde underveis. Vi bjuder på. Her får man se både rot og når det er ryddig. Første steg etter kaffen er oppvask for min del. Ja, det var kanskje hun som fikk alt servert i går, som burde reist opp og kanskje vasket opp. Dette er beskjeden. Men det går fint. Hva sånn det? Beskjeden er overskyet i dag, men det går fint. Ja, ja. Digg. Tenk litt på den der nye badeplattformen som du ønsker deg. Ja. Hvis vi hadde hatt den nå, så hadde vi sittet der. Det er fint å tilnærme seg. Når skal vi ta kalesjene? Ja, det er en sak vi må bestemme oss for, om vi skal det før påske eller etter påske. Må vi tenke praktisk. Men det er vel ikke akkurat et tema å lage en ny kalesje for å ha om sommeren. Vi skal ikke ha kalesje om sommeren. Men det jeg tenkte på, som vi har snakket litt om, som kanskje kan være litt deilig, det er å bruke stanga og så bare ha et sånt seil litt over, skjønner du hva jeg mener? Sånn, det har vi snakket om. Okidoki. Nå ble det mye bedre. Når oppvasken endelig tas. Jeg synes det er hyggelig å vaske opp i båt. Men ikke fortell det til noen, vær så snill, for da må jeg gjøre det hele tiden. Er det noen andre som synes det er hyggelig å vaske opp i båt, så si ifra. Bruk kommentarfeltet, det er en kjempefin måte å kommunisere på, og vi svarer alle. Nå har jeg fått tatt ut badestigen som du knøt veldig godt opp forrige helg. Ikke fått noe tøy i propellen heller? Nei, ikke den lille engang. Fantastisk. Det badet forrige uke, helg, det var veldig kort. Det var superkort. Hva var det for noe liksom? Nei. Pinlig. Ja. Så det har vi fått reaksjoner på. Det er jo ikke iskaldt i vannet. Nei, vi har ikke det. Folk er så høflige også. Men jeg synes jo 4-5 sekunder er veldig kort når du først er isbader. Jeg pleier å være ute sånn cirka 60 minutter. Nei, det er jeg ikke. Det er ordentlig heftig. 60 sekunder. Ja. Ok, men hva er dagens utfordring da? Eller skal jeg komme med en? Ja, kom med en du da. Få høre. Jeg er jo en ramp, så jeg lurer på om du klarer å være ute lenge nok til å sende opp badetøy først. Nei, jeg tror jeg får gjøre det på min måte, jeg. Kommer veldig langt ned. Er det varmere eller kaldere nedover? Det er varmere vann jo dypere du kommer, ja. Du skulle nesten hatt med deg et kamera. Har vi vant et kamera da? Ja, du har jo gjort det på Skallkroken. Det var fint det. Der var det veldig godt og varmt og fint. Vi skal tenke litt på det. Kom tilbake. Jeg bare gjør det. Jeg er stum av beundring. I did it. You did it. Jeg er helt Det er bare å stålsette seg. Ja, det er det. Var det det du var inne og gjorde? Ja. 4 sekunder stålsetting i varmen. Jeg har så mye å lære. Det er helt vilt. Det er deilig. Ja, det er fint. Nå er du i hvert fall våken. Nå er han
Nå kan hva som helst skje. Nå er det jobbing ombord. Og så er det GT-timmen på Klepphagen før premieren. Og det er mellom 16 og 17. Ja, og så har vi ting som må plantes. Det blir bra til påske. Jeg klarte å overtale henne om å kjøpe blomster i går. Nå er spørsmålet, klarer jeg å overtale deg og stålsette deg? Hopp ut i. Nei. Ok. Sorry altså, der har jeg innrømmet en gang for alle at jeg er for svak. Da skal det være 26 grader i vannet. Da du. Nå er vi på gartnerdelen av båtlivet. Ja. Planen nå er... Så da lurer jeg på om vi rett og slett lager fotball. Så, da er vi sånn. Da sitter det der i påsken. Da. Ja. Oi. Det er ikke dumt. Du kjøper planten, en pakke med bakepapir og et nøste med kissing. Det er jo perfekt. Det blir noe sånt. Det blir kjempefint. Og så blir de gule. Ja. Jeg tror de lukter veldig godt. Jeg skal ta med verktøykassa mi, og så skal jeg finne et skrujern som gjør at vi kan ta opp de to platene foran på dashbordet her. Jeg har ikke noe lyst til å ta opp den som instrumentene sitter på, for vi skal jo hjem i morgen, så hvis noe løsner så blir det dumt. Jeg skal åpne den i hvert fall, og kanskje den. Og da er det jo to mål med det. Det ene er å se om jeg kan se den defroster-slangen. Det tror jeg ikke, for den ligger vel innunder der. Men hvis det er åpent her, så kanskje. Det andre er at jeg får se hva som rører seg under her, fordi at vi skal veldig snart bytte ut denne. Ray Marine, Hans Christian og Karl Erik kommer før påske og skal inspisere, og etter påske for å sette inn. Jeg gleder meg veldig. Da blir det ny skjerm, det blir AIS, det blir tilkobling til motordata, så vi får all statistikk og historie og alt sammen. Og så blir det nytt kamera akterover. Det gleder jeg meg også til. I hvert fall. Jeg skal trekke noen kabler og holde på litt. Men nå skal vi altså først løsne opp denne på toppen. Nå har gartneren kommet inn med kunstverket. Så flott det ble, Lilian. Det blir i hvert fall litt mer organisk. Kjempeflott. Skal vi se om jeg traff det rette hjørnet. Ja da. Jeg har ikke hatt dette åpent før, så jeg er spent på hva som avdekkes. Da kommer øyeblikket. Veldig greit. Så her, ja. Ganske ryddig. Denne må også av når de skal jobbe med dette. Og det er jeg spent på. Når vi løfter av den, så henger det jo veldig mye på undersiden som må bare heises med opp. Ser du noen ledninger til denne lufteren, defrosteren vår? Nei. Vi må ha den plata, og så må vi se om den bare ligger løst festet av den. For da begynner vi å nærme oss noe. Ok. Sånn, det var jo veldig enkelt. Og så er forhåpentligvis den. Alt er tenkt på, vet du, sånne småting som dette, at det sitter en liten stopper der, så ikke den skal skli bakover og så videre. Men jeg ser nå hvordan vi kommer til defrosteren. Det er jo her. For nå er den solbleking originalfarge. Det er stor forskjell, altså. For stor Torx. Perfekt. Nå skal vi se om vi har fått nytt arbeidsantrekk. Ja, Er det svartkleder? Ja, det er så varmt og deilig at det går ikke an å jobbe noe mer. Det verste er at jeg tror at jeg har en batteridrill med Torx nede i vingkjelleren. Men det er fint å få bevegelse i håndledd og fingre. Du blir glad for det når du blir eldre. Sjekk hvis ikke de faller ned nå. Nei. Tenk høyt da. Ja, det der er en vanvittig avsløring. Defrosteren er jo ikke ferdig installert. Der er jo hullet røret skulle komme ut av. Her er jo slissene. Så de tar jeg jo i her, så det er jo ikke
det er jo ikke noe luft som kommer der. Det skal komme et rør ut av det hullet der. Så hvor går det røret som vi har fulgt inne i skapet på badet? Men det går jo rett inn der. Det vi ser der er jo bare vindusviskemotoren. Så det vil si, min venn, at det er ikke noe rart at det ikke kommer noe varmluft opp i de slissene her. De der inne, de smale der. Så det eneste er at man liksom kan tenke at det kommer varmluft i det hullet der. Som av mirakuløse årsaker presser seg videre i de neste gangene her og opp under vinduet, men det skjer jo ikke. Så vi må få fatt i det røret, hvor det nå er inne bak der, og så skjøte på det, og så lede opp til en avslutning på et rør med en sånn som kan skrus opp under plata der for at luften skal gå på ruta. Men da har vi defroster, vi har glykolsløyfa, defrosteren lager varmluft, den blåser varmluft inn i et rør, og et eller annet sted, ikke opp på vinduene. Ikke rart det er varmt inni det skapet på badet. Det som er positivt nå, det er at vi ser at det er ikke avanserte greier. Så hvis vi ønsker å bygge denne annerledes, hvis vi ønsker å ha den brattere, hvis vi ønsker å ha hva som helst, her kan jo lett gjøres. Det er helt tydelig at man må gå inn herfra, fordi at her er det jo støpt. Ja, det står en vegg her. Så alt som er foran her, det er bare festet på den veggen og bygd inn i denne kassa. Så denne vil ikke avsløre noe, og denne vil jo heller ikke avsløre noe nå, fordi at under her er det bare baksiden av dette. Så vi kunne nok med fordel ha bygd opp denne litt. Kommer det til å ta noe sikt? Jeg tror ikke at det kommer til å ta noe sikt. Poenget med å gjøre det er jo at da vil vi, ja det kan vi gjøre uansett, men da må vi uansett ta av den her, og da vil vi komme ned i det røret. For jeg tror at det røret i dag bare ligger inni sløyfa der og blåser litt varmt opp mot det glasset der, som jo heller ikke fungerer særlig, så den har sikkert hoppet av. Men det betyr, i og med at vi skal kjøre båt hjem i morgen, at vi bare skrur sammen dette her igjen nå, og så vet vi hvordan det ser ut inni, og så må vi tenke på det, om vi skal bygge om noe, og eventuelt hvilke materialer vi skal bruke da, for det er viktig. Og mens vi tenker på det, kommer kosterbåten. Det er jo i grunnen ikke noe å filme dette her, for at det eneste som skal skje her, er at jeg skal skue av den, og så skal jeg trekke ledningen inn igjen, gjennom der hvor ankertøvet går, og ut i skapet her, sånn at jeg kan hente den i motorrommet. Og så skru den sammen igjen, og så har vi fjernet vinterstrømzone, akter eller motorrom. Den trenger vi ikke igjen før til vinteren når vi skal henge ut ispropell med en gang, og ikke når isen kommer. Sånn. Da har den gjort nytta si. Kan jeg egentlig skru på den der, eller så kan jeg lagre den som dedikert vinterledning til neste år. Tror kanskje det. Vi var så vidt innom før vi dro fra Skjærhallen. Knop og stikk, som Redningsselskapet sier, noe upresist kalt knuter. Og der har vi to som jeg bruker veldig mye. Det ene er pålestikk. Pålestikk, det bruker vi hvis vi skal lage en løkke på enden av et tau, eller hvis vi skal gjøre fast noe som får belastning. Noe som står i strekk da. Det er to ting som er viktig da. Det ene er at det ikke løsner selvfølgelig. Det andre er at det går an å få det løs når du er ferdig med det. Så da er det pålestikket. Og der lærte jeg en gang i tiden en regle om en frosk og en prins. Og jeg vet ikke om den er gangbar, men jeg håper at du ser. Når du har tøvet sånn da, så lager jeg en løkke. Lager en løkke sånn på tøvet. Der er den delen som går til båten. Her er den delen som vi skal gjøre fast. Og det jeg husker det med da, det er at frosken skal opp gjennom hullet, rundt treet, og ned i hullet igjen, eller vannet, eller kall det hva du vil.
For når den strammes til da, så har du en pålestikke. Kan du slenge den rundt pålen, og så lenge den får belastning, så ser du den låser seg der, går aldri opp. For det du ser nå da, når den skal opp igjen, så er det bare å brekke den løst der, og da løsner alt. Når det ikke er belastning. Si at du skal gjøre fast da, så har du tatt tøvet rundt det du skal gjøre fast, så lager du bare dette hullet. Tenk på frosken som skal opp i hullet, rundt treet, og ned i hullet igjen. Når det blir belastning på den, så går den ingen steder. Og da sitter det fast. Så er det det andre som jeg veldig ofte bruker. Og da skal vi se bort på en fender. Dobbelt haststikk. Kommer du med det du skal gjøre fast, tar du det rundt på den måten, så tar du det rundt en gang til, inni der. Den sitter, fordi den låser seg selv. Hvis det er dyre fendere, eller fendere med fendertrekk på, så gjør jeg sånn i tillegg. Har ingenting å si. Det var dagens lille knop og stikk skole. Jeg synes det er greit å kalle det knuter, ja, altså. Men i gamle dager, hos de som virkelig er nøye på det, så er det knop og stikk. Hva skal jeg gjøre nå? Det er helt sikkert noe å gjøre. Jo, resten av støvsugingen, så klart. Nå har tiden kommet, og vi skal på GT-timen. Vi skal på GT-timen? Ja, vi får se. Nå er det første GT-timen i 2026, som startet nå for 2 minutter siden. Så vi skal forte oss opp bakken og se om noen andre også har gjort det samme. Klepphagen. Glamping til høyre. Litt kaldt å sitte ute i dag, kanskje? Noen ganger lurer man litt på hva som skjer når det bråker fælt mens man sover. Og da kan det være en måke som har fanget et skjell, eller fanget der, ja. Det var veldig godt, så nå har vi holdt på 5 minutter med å få ut det som er i det skjellet. Og siden klokka er 6:30 på morgenen, så har jeg prøvd å banke på for å få den til å dra et annet sted og spise det skjellet, men det hjelper ikke. Kosterbåten stikker, og det skal vi snart også, for nå er det søndag morgen. Hei, frisk og rask. Hei. Hei. I går var vi altså på Klepphagen, det var veldig trivelig. Og så traff vi Johan. Og Johan og hans bror har overtatt efter sin far, Røssi Kapell, i Smøgen, Kungshamnsfirma. Så han skulle komme og kikke på kapellet vårt. Men nå sender vi en melding og sier at det skal blåse opp, så vi drar nå, men vi kommer innom i Smøgen i neste uke. For da skal vi jo forbi der på vei til Kjerringøen. Jeg skal flytte over diesel, for nå er det nødvendig. På hovedtanken, eller reservetanken, jeg vil kalle det hva det vil, så er det bra med diesel, mens her vil jeg helst ha på litt... Og etter at vi knakk koden i fjor, så er jo dette veldig enkelt. Nå håper jeg det fungerer like bra. Vi har ikke gjort det på lenge. Vi åpner ventilen og starter pumpa. Nå begynner det å bli bra forskjell på den og den. Så nå er det bare vår ventil som er åpen. Pumpa går. Det er tid for hjemreise. Litt overraskende grått i dag. Værvarselet sa grått, men
Ikke så grått. Skal blåse opp litt. Forhåpentligvis ikke så alt for mye. Her på Koster går livet sitt sin vante gang. Her kommer fergen med nye mennesker. Kosterbåderne. Den går litt i marg og bein, den lyden, så det skal bli fint. Når den der nærmer seg samme nivå, så er vi klare. Og jeg er veldig glad for at jeg ikke trenger å kjøpe diesel akkurat denne uka her. Se hva Lilly her da. Det har ikke jeg fått med meg. Det har altså vært skjult i noe hår eller noe, det da. Kult. Ja, nå. Men det står jo over. Ja, men da er vi vel der vel. Da skal pumpa få hvile, og ventilen lukkes, så ikke det renner tilbake igjen til hovedtanken. Ja, la oss starte med en liten introduksjon, så det heter. Jeg er Arne Frank Petersen, og jeg er født i 58, og har seilt i mange år. Min far kjørte vel båt til meg da jeg var 14-15-16, ja. Og har seilt til og fra, og er nå på en runde på en langtur. Og hvor lang den blir er usikkert, for det spiller masse rolle. Men madammen ga meg 3 år i sin tid. Men det har rent mye vann i havet siden den gang, så nå er vi separert, ikke på grunn av det. Og jeg har nå vært på tur i snart 2 år, til og fra. Og sier til og fra, så må man jo litt hjemom innimellom. Kan ikke bare være på tur heller. Men i alle fall, nå er vi da på tur, startet 9. juli fra Bergen. Da kom tiken på plass. Det rinker bra. Ja, så er det blitt kvelden, og vi skal prøve å ta tak i der vi slapp. Så turen ble da Belfast til La Couronne, som planen var. Men så blir jo vinden annerledes, så det ble til Brest i stedet for. Så det var et lite stopp i Brest, og der traff vi Sorgenfri, som jeg vil komme tilbake til. Så der traff jeg jentene, og de snakket med flere ganger. De hadde blant annet på besøk til middag i La Couronne, når de kom dit etter noen dager. Og så ble det da Spania, Portugal og Marokko, og jeg skiftet crew 1, 2, 3 ganger på veien. Og så fra Marokko til Lanzarote, så var vi faktisk, hadde 3 crewmedlemmer med. Og da begynte noen å reise hjem, og siste reiste hjem fra Las Palmas. Men på grunn av at det da var mye crew som hadde vært med, og vi seilte fort, så ble jeg til slutt måtte finne på ting på Gran Canaria i nesten 2 måneder. Og det ble jo litt slitsomt, eller det gikk jo greit. Jeg fikk noen bekjente fra Norge nedover, og så feiret jeg 45-årsdagen til min datter 5. november. Og da var det på tide å flytte seg til Las Palmas for å utruste båten til Ark 2026. Nei, Ark 2024. Med crewet som skulle komme. Så vi kom nå ned dit litt kjappere enn planlagt, fordi at når du har med mye forskjellig crew, så må man jo tilpasse litt hva crewet kan, og ikke hva mine ønsker er. Da har bissegutten. Nei, det var ikke der, nei. Kapteinen. Ja, bissegutten har laget mat til kapteinen. Her er vi på Moorea, som er en liten øy rett vest omtrent for Tahiti. Og her vil vi nok bli en stund.
Jeg seilte fra Tahiti i går. Måtte på grunn av litt, politiet sa da, du må seile i dag, du kan ikke seile i morgen. Og så kom det litt mye vind, vi fikk opp i 20 meter per sekund, og plutselig så begynte solcellepanelene, de du ser der bak, og blafre, blum, blum, så ja, så da gikk vi inn hit og skal fikse litt. Sitter godt. Pilen er bakover, så får vi håpe det beste. Ja, da er dagens middag under produksjon. Det ble ball med kålrabi, bacon, pølse. Og hva har vi da glemt? Hva har vi da glemt? Kefir og jordbær til dessert. Ja, dette her kaller vi ikke å nyte. Dette heter innekosedel med regn, og nå er det heldigvis litt lettere. Men inne er det jo 29 grader. Men jeg har satt en bolledel, så vi skal få se hvordan det går. Kanskje det hever seg og blir bra. Der kommer en liten oppdatering. Håper dette var litt kjekt. Da er det vest på. Trygg båt. Trygg båt. Jeg går og tar ut ledningen hvis du tar den imot bak. Det er enkle greier. Sånn som vi tenner her. En sikring til hver. Flagget er på plass. Ja, det er så vakkert. Ja. Yes, vær så god. Helt frakoblet Sverige for denne gang. Hei. Hallo. Skal vi sette ut noen kamera på rad? Ja. Er du klar til å avreise, supermatros? Alt i brett. Flott. Da går jeg til jakteforeningen. Da er vi frijakter. Der. Nå har vi jo vært med på dette mange ganger. Det er ikke sikkert det blir filming hele veien hjem, for den turen har vi jo vært på sammen før. Kan jo nå også ses som sakte-TV, hvis man vil det. Hello, kaptein. Hei! Lilly på tråden. Sånn, nå er vi er fri. Vi er fri og går i revers. Skal vi vente her inne til du er ferdig med fenderne? Hvis jeg kan i hvert fall ta de 3 første, kanskje. Ja. Så lenge champagnekjøleren står, så er det i orden. Det var litt heising her, men ikke så mye. Everybody get up.
for nå ligger vi oppe og seiler nærmest, surfer i 10 knop og skal gå inn Herfølgerenna. Og så går vi mellom Sandøyene og Kirkøy opp til Singelfjorden og så inn mot Fredriksen og den veien. Så slipper vi å ligge med sidevinden her ute. Everybody get up. Nå nærmer vi oss Kjøkøy. Det er Kjøkøy. Vi bor på andre siden der, så dit skal vi nå. Det er litt spent stemning, for det blåser nok en 10-12 meter i sekundet nå i middelvind. Og den brygga vår er jo som kjent bare halvparten av lengden på båten. Og forholdene er litt sånn, det er den vanskeligste brygga vi legger til. Men det er også den vi legger oftest til. Men nå er det lenge siden, for nå har ikke båten vært der siden begynnelsen av oktober. Så vi går så nærme som mulig, og så begynner vi å forberede oss. Vi har bestemt oss for at hvis det virker vanskelig, så avbryter vi heller og legger oss et annet sted. Så tar vi den første tilleggingen i litt roligere forhold. Men det vil tiden vise. Sånn, nå er vi snart ved Putsundbroa. Her legger vi jo til på babord side. Det er det eneste stedet vi legger til på babord side. Og det er den trangeste siden. Så da må elegante Lili være enda mer grasiøs. Det virker ikke til å være så heftig vind her nå. Det er når vi snur at jeg merker det. Nå er vi liksom med vinden. Ja, riktig. Føles det? Ja. Det ser ut som vi legger til med vinden rett i nesa, og det er jo veldig behagelig. Du sier ifra når du er klar. Ja, gjør det. Men jeg begynner å snu bare, hvis det er greit. Ja. Vi lar vinden hjelpe oss. Det eneste som er hektisk her nå, det er døven, fordi at den må ikke brekke for mye inn, og den må ikke brekke for mye ut. Fremover. Har du gjort det? Nå er det fast der, ja. Så skal jeg ta her. Ja, bak. Bak, ja. Har du bak nå? Ikke bakerst, men midt på. Ja, bra. Veldig bra. Og så vet jeg om jeg skal prøve å... Foran. Herlig, takk. Skal jeg ta denne? Ja, begynn med den, du. Se på TV, dere skring. Sånn, ja. Og så strammer den der. Sånn, ja. Perfekt. Veldig, veldig bra. Sånn. Da er vi faktisk i hjemmehavn. Det var deilig. Sånn, Lili. Hva sier du? Jeg gruer meg alltid litt til å legge til her, Ja. fordi det er så kort brygge. Ja. Takk for turen, kjæresten min. Mwah. Du er digg. Du er digg, du også. Nå må dere se på det som står over her. Vi har veldig lyst til at dere skal fortsette å følge til sjøs. Hvis ikke du abonnerer, så vær snill å gjøre det. Det er helt gratis. Hvis du er ny her, hjertelig velkommen. Hvis du er en gammel venn,
Tusen takk for at du fortsetter å være med. Lilly, Og Åse. til sjøs. Vi ses. Hei så lenge.